Hei alle sammen, velkommen til en ny episode med Minecraft. Tekian, som vanlig. Er litt folk på serveren i dag. Det er Crew Arius og hans sønn, Oliver Prime. Siden sist så har jeg fått gjort litt. Jeg har gjort om noe på bygget mitt. Jeg har lagt på to rader til. Slik at det er 8 og ikke 6. Det var Oliver. Videre opp her så har jeg fundert litt på. Du ser ut som det er gravel. Det er vanlig stone. Og det er bricks. Jeg har vurdert litt hva jeg skal fortsette med. Og det er jeg ikke sikker på. Det er litt vanskelig. Jeg vurderte kanskje om jeg skulle ta hvit den og den, og så bare kjøre den på nytt igjen, oppover. Noe usikker. En ting som egentlig så ganske bra ut, det var hvite over til smooth hvit. Og hadde jeg begynt i dag, så hadde jeg nok begynt sånn, tenker jeg. Det jeg tror jeg blir å gjøre, er å egentlig gjøre det nå. At den hvite der kommer nå, og så kommer den. Og kanskje den på toppen, jeg vet ikke. De får se når vi kommer dit. Vi har også rekke å fått gjort litt her. Jeg tenkte vi i dag kanskje skulle gjøre ferdig trappene her. Og her. Bare ta smoothstone trapper, tenkte jeg. Har fått gjort litt inne. Fått på inngangsparti. Noe usikker på hva jeg syns om det, men det blir sånn forløpig. Her. Nesten ferdig. Kjørt. Husker jeg nesten ikke. Lysegrå. Clay. Og rød ull. Så har jeg et esel i bygget mitt, se. Nei, det var jeg som har via Finn i et clay fjell. Så jeg har vært der og hentet et par rundturer. For å få nok. Jeg har lagd trappepartiet. Opp og ned. Som du ser så har jeg tettet igjen her borte. Så jeg har lagd. Her skal jeg ikke ha sånn dør. Jeg har bare ikke funnet den andre tretypen som jeg skal bruke enda. Kommer vi ned hit. Som vi da gikk opp her for å komme ned tidligere. Fått flyttet alle kister ned. Oppover. Måtte legge inn litt glowstone her sånn. For egentlig det ble så utrolig mørkt. Følte jeg var litt heldig med kombinasjonen her. Må si det er en av de tingene jeg liker litt bedre her. Oppover. Så blir det selvfølgelig ikke sånn gulv. Må ha litt mellomrom her. Fordi jeg skal jo ha en sånn til. Så skal det jo være et gulv. Usikker på det, men det blir vel noe ull, tenker jeg. Det er teppe som skal være i gangene. Det skal jo være et hotell. Så på en eller annen måte få til rom her sånn. Kanskje svitter at jeg slipper så mange rom. Neste etasje blir jo her oppe. Faktisk i denne høyden. Så breit er den her oppe. Jeg har brukt den litt nå for å komme meg opp. Det begynner jo å bli ganske høyt her. Det er halvveis, er vi det? Tipper halvveis. Et stykke igjen. Tenkte kanskje, kommer an på hvor mye stein jeg har igjen av dette. Kanskje plukke noe av dette med meg mens jeg er det. Det blir jo denne som skal bli neste lag, tror jeg.
Helt til jeg ombestemmer meg. Må si jeg liker litt at det har kommet de nye her. Det er litt mer muligheter til å lage variasjoner. Det er ikke bare cobble, smooth stone eller bricks på en måte. Det er klart clay har jo vært litt, men når det nå har kommet hva det heter da? Clay Mountains på en måte, så blir det litt enklere å bruke det til større builds uten å bruke alt for mange timer på å få tak i de. Jeg sier enkelt, men det er nesten 1500 blokker bort faktisk til clayen, så og har vært her tre turer med, eller en tur uten esel. Og to med. Et øyeblikk. Sånn, da bare en liten avbrekk her. Nå er vi tilbake. Skal ikke bruke, skal slippe å stå og se på en episode at jeg gjør dette her, for det tar lang tid. Det tenkte vi skulle gjøre først i dag. Jeg bruker akkurat først, siden jeg allerede har gjort masse, men vi skal prøve å få ferdig dette. Og få vår jernbane ferdig. Håper vi har nok av ting. Vi får ta de. Noe gull. Og en del redstone, skal vi se. Vi er vel sikret litt her nå, skal vi se. Vi trenger pinner. 64 av de, 64 av de. Da får vi jo ikke akkurat 64 av 6 ganger 21, det er vel kanskje litt mye. Ja, vi lager en stack vi. Ja, fuck it. Sånn. Da har vi nok. Sånn, her har vi ukse, hakke. Kjører vi. Går den litt på inventoriet der? Da kjører vi på. Meningen her nå har jeg juksa litt, fordi jeg har faktisk på en del av de her allerede satt ned torchen. Jeg hadde et lite accident med noe vann som kom ned her og dro med seg alt. Så da tok jeg egentlig det samtidig. Oi, der. Jeg hadde ikke juksa så mye tydeligvis. Og vi må ha noe stein på barn. Sånn. Litt deg der. Deg der. Sånn. Den. Det var ikke rett. Fordi det var sånn. Forhåpningen er jo at annavær oppover her blir nok. For å. Den er jo ganske. Den er jo ikke bare ganske. Han er rett opp. Hele veien opp. Vi må nok få noe mer fart enn den. For å egentlig ikke seile ned igjen når vi kommer kjørende her. Men jeg tror at det andre vers kan være godt nok. Fordi hvis vi har i hvert fall full fart rundt svingene opp, så tror jeg dette skal gå bra. Jeg skal bare gjøre ferdig de, og så er jeg straks tilbake. Sånn, der var vi nede. Forhåpentligvis Anna er opp. Den veien her er ikke så nøye, for det er bare ned. Jeg tror, har jeg noen torches? Det har jeg jo ikke. Ja, samme av det. Torch er torch opp også. Jeg fant ut at jeg tar hver 15. Eller skal vi ta det på mofo? 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8,
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Det funka jo dårlig. Gjør sånn, vi. Dette, der får vi fart. Jeg har tro på det. Vi får ta det på måfå. Vi setter igjen her. Det gjør vi tydeligvis ikke. Her var det lava. Sånn, sånn. Vet du hva, det her tar litt lenger. Yes. Her var det visst gravd ut. Dette her tar litt lengre tid enn det jeg frykta. Eller trodde. Så jeg er straks tilbake. Nei, bare hopper innom. Mens jeg holder på her, kom til et stykke med det her, og så... Var det ting å finne. Tenkte vi måtte ta opp det jo. Man finner skjulte skatter mens man er jernbanearbeider. Tok det med min silt-touch. Da slipper jeg å tenke noe mer på det forløpig. Vi ser hvor langt ned havna vi er. Sånn, sånn. Det skulle faktisk vært en til. Filleren. Sånn. Det er to her vi. Ja, det var bare det jeg skulle vise, så jeg kan komme tilbake igjen etterpå. Sånn, da var vi fremme. Da har vi en 4-5 i begynnelsen. Da er knapp her. Jo hei. Som dere hører, så... For de som ikke husker det, så går jo jernbanen til spawner. Her er det jo da like mye kyllinger. Jeg har måttet stoppe den her. Det tok helt av. Jeg har... Kaste kyllingen. Kaste egger under min ting, altså. Sånn. Jeg har satt inn ting. Her er det... Stappfullt, som man ser. Nei, plass til dette. Bare... Ta meg noe av dette, siden jeg står her. Jeg skal bare skru ned den... Lyden. Det var behagelig å bli kvitt lyden, i hvert fall. Kvitt meg med noe stein og så videre. Oi, her hadde jeg flere av de. Det var det jeg skulle bli kvitt her. Jeg har vel noe søppel. Her var mer redstone. Jeg ble kvitt den og den. Og den, i hvert fall. Så jeg må bare fylle opp den kista med egg her, sånn at jeg blir klarer å... Jeg har jo begynt antageligvis å... Ja, du ser, den er nesten full allerede. Den er full. Alle disse. Jeg tror ikke det gjør noe at det renner over, ja. Jeg har mer enn nok egg. Her har vi... Det jeg har plukket siden sist begynner å bli litt kylling. Vi skal... Ja, hva skal vi? Jo, vi skal tilbake igjen. Kan vi
jo teste vår nylagte. Se om dette fungerer. Selvfølgelig. Alt for høy lyd på alt her. Spennende å se om vi kommer oss opp her nå da, i jernbanen. Ja da, dette ser bra ut. Juhu! Det funket kjempefint. Da var det i boks. Putte tilbake ting. Ja, lagde litt for mye tracks, skal se. Jeg tror jeg overvurderte den mengden jeg trengte. Hvor i alle dager... Åja, det stemmer det. Jeg tok alle gull jeg hadde. Som ikke var så veldig mye akkurat. Ikke noe å skrive hjem om. Hvor hadde vi den der? Diorite hadde vi... Åja da. Det hadde vi mer enn noe. Men nå er det som var polished, den var polished. Sånn. Og så skulle vi gjøre noe med sandstone. Så dere fant rød sand, så skal jeg vise dere her hva... Clay. Harden clay. Og fargene. Som dere ser, hentet en del. Skal vi se, det er light gray vi brukte oppe, var det ikke det? Kan vi jo gjøre ferdig i første etasjen, mens jeg husker det. Og så skal jeg også gjøre en ting til. Det var sandstone vi skulle ha. Vi skulle lage noen trapper. Ups. Sånn, jeg tror de holder. Som jeg nevnte i begynnelsen. Jeg håper å glemme det allerede. Skal vi gjøre det først? Sånn at, eller skal vi ikke? Vi skal gjøre dette først. Filleren. Sånn. La jeg stå der til jeg er ferdig også. Det hakker en smule her i dag. Det er ikke så mye folk. Hva? Var det ikke nok? Ja, ja. Sa jeg at jeg skulle gjøre det ferdig, så sa jeg at jeg skulle gjøre det ferdig. Vi henter flere. Lysegrå. En stack, det får oss i mål. Skal vi se. Det var da fælt jeg skulle gjøre det der i dag. Klikke fortere når jeg går bakover. Sånn. Ser noe møkkete gulvaktig ut. Jeg tørte ikke å bruke hvitt, men så så jeg at hvitt var jo faktisk ikke... Quartz wit. Se her. men jeg tror når jeg får grunnen til at det er her, her kommer jo resepsjonsområdet for dette her. Vi har da rød løper opp til opp og ned. Det skal jo komme noe vedlikeholdsrom og så videre nede. Her blir jo ut eller rett og slett her blir det en sånn restaurant med uteområde. Lurte på om vi skal ha en strand baki her, eller om faktisk enten så blir restauranten gående hele veien bortover her, med en rød løper bort dit, eller det jeg har tenkt på, det er om jeg skal lage en strand utenfor her. Det vil si, ikke så veldig stort, men at gjestene kan... Soler seg på en strand. Jeg har jo nevnt det, tror jeg. Håper jeg ikke bare tenkte det i meg selv, men at det skal komme boliger på andre siden. Hva hvis det blir sånne beach houses og så videre? Og da ville det stått i stil med et badehotell her. Vi får se på det når den tid kommer. Det gidder jeg ikke å gjøre nå, fordi jeg har mye bygging igjen.
Filleren. Jeg trodde det var to. Og så er det tre i høyden. Er det mulig? Eller svaret på det er jo ja. Ja, tydeligvis. Seks, sju for lite. Jeg gjør dette hele tiden, altså. Det er... ja. Begynner å bli senil i tidlig alder. Eller Alzheimer light, som de sier. Vi ser. Sandstone. 8 stykk. Legger tilbake igjen. Så... jeg er akkurat ferdig med å rydde og få ting organisert her, så vi prøver å holde orden. Litt sånn halvordensfrik på stort sett det jeg har, og så har jeg 1-2 dobbeltkister der den regelen ikke gjelder. Der er alt annet. Vi ser, oi, den spaden er litt maskingevær. Og til så tar den. Litt vel mye ting. Sånn. Dette har gjort seg. Jeg tror jeg vil ha sand her enda. Det er jo litt i tråd med kanskje dette beach hotel biten jeg akkurat snakket om. At det er nede ved stranda, ut på havet. Ikke ut på havet, ut mot havet. Her heter. Det er ikke midt ut på havet akkurat. Vi tar da og går bort og rydder litt i ut vinduet vårt her, eller vinduet, sier jeg, utstillingsblokkene. Som dere ser her, så har jeg jo da laget en liten sånn greie ut fra, for å se, det er litt av stunden siden jeg lagde det, og så fant jeg ut at dette har jeg glemt å prate om, så jeg skylder jo de som ser på til å faktisk få vite hva jeg tenker. Ja. Det gjør ikke så betryggende tanke i utgangspunktet å komme inn i mitt hud, men sånn er det nå. Vi skal da ha 8. 8 i høyden. Akker. Som jeg sa i sted, Oliver Prime er jo sønnen til Cruvarius. Kokiana er datteren. Som er her på Techie-serveren. Det er jeg som også drifter serveren. Er ikke noe hjemme i kjelleren greier, men har de et datacenter, så det faktisk skal være mulighet for å få flere personer etter hvert. Det er jo litt, jeg har jo lenge vært en Minecraft-fan. Jeg er veldig fan av Minecraft-gjengen. Og egentlig misunnelig på det de har av miljø. Nå klarer jeg ikke å snakke og telle samtidig som bare et øyeblikk. 2, 3, 4, 5, 6, ja, det forholder for meg. Det de har fått til, det er jo Gud Boulderfist som startet det for mange år siden. De hadde vel 4 eller 5 års jubileum akkurat, så dette har de gjort en stund, dette kan de. Jeg subscriber selv på Gud Pås og Vintage Beef. Generic B og, hva var det siste? Etho? Etho er litt vel redstone og mapmaking som ikke er, hva skal vi kalle det, helt inn i. I hvert fall ikke der han er. Jeg synes jo, jeg...
sammenligne meg mer med Vintage Beef faktisk, som er eller jeg kan ikke sammenligne meg med han i det hele tatt, men jeg liker de samme tingene som det han gjør, er vel bedre beskrivelse, som er det å lage. Jeg er vel kanskje litt mer glad i store konstruksjoner enn enn det han innrømmer å være, selv om han gang på gang blir tatt med buksene nede der og har begynt et et nytt et. Så følger dere ikke Vintage Beef, så burde dere gjøre det. Veldig, veldig bra kar. Oi, der hivde jeg faktisk sånn, ja. Og der lurte Kokiana på det. Bare gi meg et øyeblikk. Jeg har jo da akkurat bestemt for å gjøre dette her, og jeg synes det egentlig er greit at de kommer på videoen, at de spør. Og det er jo ikke noe. Det er noen bare første det også. men ja, det er, har jo da informert litt om hva jeg skulle gjøre. Jeg tar jo opp andre ting. Vi har akkurat begynt, eller akkurat og akkurat begynt, vi er godt på vei med vår Borderlands-episode som jeg spiller med Mike. Mike er ingen Minecraft-fan per dags dato. Er vel kanskje fordi han ikke kjenner til det, tror jeg. At han ikke vet nok. Jeg har prøvd den å sende litt, fordi jeg har veldig lyst til å rekorde et CTM, kanskje. Der er det faktisk mulig at meg og Kruvarius dukker opp med noe greier. Jeg må bare få lurten til det. Det kan bli litt spennende. Men jeg tror jeg har rekordet litt lenge i dag, så jeg skal... Ja, jeg skal gjøre ferdig denne raden her, og så kommer vi tilbake igjen i neste episode. Så takk for nå.